når jeg og Neven kom inn etter en lett joggetur til Hestsjøen fra parkeringsplassen. Jeg svekker som en gris. Jeg vet ikke helt hvorfor, om det er sånn kombinasjon av at jeg gruer meg og... Det var ikke så varmt, det var ikke så høyt tempo hit. Nei, det var ikke. Nå begynner jo morra. Nå skal vi jo faktisk på med våtdraktene, og ja, vi må nesten kaste oss i vannet, tror jeg. Det hadde vært mye lykkere om vi bare kunne hatt på oss våtdraktene, og så var det det, men det går vel ikke. Skjønte vi veldig overbevisende ut, begge to. Ja, da har vi endelig fått på oss sutaen her. Da er vi klar. Filmer deg, og så går du ut i. Nei. Fuck. Ja.